Det krever nok ganske mye mer disiplin og struktur enn en vanlig tenåring, da, eller du skal si vanlig på min alder. Altså, en vanlig uke, da var det morgentreninger mandag, tirsdag, onsdag, fredag, som begynte klokka 6. Så da var det opp kvart over 5. Så har det vært skole fra ca. 8.25 til, det har variert litt, men nå har jeg sluttet på skolen med en sånn halv fem eller to. Prøver å være ganske mye på skolen, men altså det blir jo veldig mye leirer, treningsleirer og konkurranser, så det blir mye fravær, men jeg får det gyldig. Men jeg prøver å, når jeg kan være på skolen, så prøver jeg alltid å være på skolen. Jeg er sjelden syk og skulker ikke og sånn, så det er ganske avhengig av å faktisk få lært ting. Så det er ganske vanskelig å lære seg veldig mye på egen hånd. Det er ikke sikkert at jeg hadde brukt noe særlig mer tid på skolen selv om jeg ikke hadde hatt svømmingen, men altså jeg hadde nok muligens kunne fått noe bedre karakterer og gjort det litt bedre hvis jeg ikke hadde hatt all den idretten da, som tar så mye tid. Så har det vært kveldstreninger mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag og søndag. Eller det har vært treninger stort sett hver dag. Det er liksom når du har 12 svømmeøkter i uka på 2 timer, da, så blir det 24 timer. Du svømmer et døgn av ukas 7 døgn. Nei, det blir jo et offer man må ta. Man har liksom ikke så mye fritid som det alle andre har. Når du hører liksom, ja, hva skal du gjøre i dag? Nei, jeg vet liksom ikke. Det kan liksom ikke vi si. Vi har sagt, ja, jeg skal på trening, og så skal jeg spise, og så skal jeg sove, liksom. Jeg er på høydeleir fra 24. april til 16. mai. Så det blir en ganske redusert russetid. Nei, jeg har ikke satt meg så veldig mye tanker rundt det. Det er liksom, det kommer som det kommer. Hvis man kan jo kjøpe en russebukse og ta noen knuter, liksom. Altså, det blir jo en, ja, det blir en redusert russetid. Det er jo, det er den delen av livet jeg liksom har valgt bort da, nesten. Sånn, uten at man skal si at jeg liksom har valgt det vekk, liksom. Altså, det kan jo komme senere i livet, og det er jo liksom, når jeg blir 18 og liksom kan få drikke og alt mulig sånn, så skal jeg jo ikke si at jeg ikke kommer til å kanskje være med på en fest når jeg har fri, liksom. Men altså, i treningsperioden og sånn, så liksom. Men det nytter liksom ikke å sitte og tenke på, ah nei, nå skal jeg sikkert vært på fest, og nå er de andre ute og har det gøy, liksom. Mens jeg er på trening, du kan liksom ikke tenke sånn. Da er det liksom ikke noe vits å være på trening. For 5 år siden, det var vel da jeg, altså da er vi 2009, altså det var vel da jeg faktisk virkelig begynte å satse svømmingen og sånn. Og jeg kan si med hånda på hjertet at jeg hadde gjort det igjen. Altså, svømmingen, det er noe av det beste som har skjedd meg. Det har gitt meg så mye, så mange opplevelser, jeg har fått reist og sett så mye, og det har bare, altså det har ført til så mye positivt at jeg hadde gjort det igjen. Uendelig antall ganger.